Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, og i denne episoden her så blir det egentlig ganske spennende, selv om vi sitter inne i en slags karantene hele Norge. Altså, nå er ikke jeg i noe karantene, så jeg kan jo egentlig gå ut fritt, men det er jo sånn at vi skal holde oss unna andre mennesker, og vi skal helst holde oss inndørs mest mulig, ikke ta på ting, vaske hendene veldig mye og så videre i disse koronatider. Og da har vi faktisk valgt å ha denne ukens episode via Skype. Og da har vi med en person som jeg vil kanskje påstå at er Norges morsomste komiker, og han har vært med tidligere også på vår podcast i episode nummer 41. Og dette her er selvfølgelig Dag Sørås, som har tidligere vunnet mange priser for sin stand-up. Han har begynt som en radiovert fra Narvik. Han er nå en fulltids stand-up-komiker, og selvfølgelig veldig rammet av det som skjer i disse tider med korona, for at de som er freelancere og driver med enten konserter eller sceneshows og sånt i disse dager, de har jo ikke arbeid, så de må jo begynne å finne på andre ting. Og Dag har jo vært i karantene nå i 11 dager allerede, så han har jo ikke vært ute av døra på veldig lenge, og det skal vi snakke om. Tidligere så har jo Dag vunnet årets nykommer under Komiprisen 2007. Han har vunnet Stå-opp-prisen i 2012. Han var årets stand-up-komiker under Komiprisen i 2016, og hadde årets sceneshow under Humorprisen i 2018. Så dette er en person som reiser rundt og har shows og fyller store arenaer rundt omkring i Norge hver eneste uke. Akkurat nå så er det jo selvfølgelig veldig stille, men utover mot høsten så regner vi med at alt er tilbake til normalen, og Dag kan reise rundt og ha shows sånn som han alltid har gjort. Det litt ironiske er jo også at Dag har jo tidligere vært på NRK, hvor han reiste til Kasakhstan sammen med en forsker og blei lært opp mye om sykdom som spredde seg. Det var svartedauden som man skulle liksom gjøre litt research på da, og ha et stand-up-show om litt senere. Det ligger ute på NRK akkurat nå, ganske funny. Jeg tror det heter noe sånt som stand-up om svartedauden eller sånt nå. Og det er litt morsomt at han har faktisk hatt stand-up om sykdom før, og noen år etterpå så er vi her med en pandemi, som det heter, som rammer egentlig oss alle på forskjellige måter. Det er jo selvfølgelig verst med de som blir ordentlig syke og dør av det. Nå er vi såpass heldige i Norge at per dags dato så har kun 7 stykker dødd av det, og gjennomsnittsalderen på de 7 er 89 år. Og så, jeg sier ikke det at vi ikke skal ta det alvorlig, for vi vil jo ha alle våre medborgere med oss videre denne våren her også, uansett hvor gammel du er. Vi har jo alle bestefedre og oldefedre og eldre mennesker rundt oss, og de må vi ta vare på. Så jeg synes jo det er selvfølgelig kjempeviktig at vi overholder de retningslinjene som regjeringen har satt. Vi vet jo ikke hvor ute av kontroll dette her kan bli hvis en hel eldre garde får det, sånn som i Italia da, hvor egentlig en hel generasjon snart har blitt wiped ut. Men igjen, så vi må ta det alvorlig, og så får vi håpe at dette snart går over, sånn at vi kan leve livene våre normalt, reise som normalt, jobbe som normalt, som Dag må, og så videre. Vi får bare ta vare på hverandre og holde oss inndørs frem til det går over, da. Og da skal vi lage podcaster sånn som vanlig. Vi skal ikke stoppe med det. Når det er sagt, så har også Dag Sørås en podcast hver eneste dag nå. Så hvis dere ønsker flere podcaster, så gå og sjekk ut Dag sine podcaster. Vi skal snakke mye mer om podcastene hans nå om noen få strakser. Men først så må vi selvfølgelig innom noen av våre sponsorer. Det kommer vi jo ikke unna. Og da er det jo selvfølgelig Kongen av Norge først og fremst som vi vil snakke om. Når jeg snakker om Kongen av Norge, så mener jeg ikke vår kjære konge, Kong Harald. Jeg mener hans erstatter denne uka her. For kongen, han er jo ganske gammel da, og i disse koronatider så må i hvert fall han holde seg unna mennesker. Og da er det viktig at vi har en erstatter som kan steppe inn og være hans erstatning denne uka her. Og denne ukens Patreon er Andreas
Valsø! Yes! Andreas Valsø har vært en Patreon for mannegruppa Ottar podcast veldig lenge, siden vi startet faktisk. Og vi er jo supertakknemlige for at han er en Patreon, og vi er selvfølgelig supertakknemlige til alle andre Patreons der ute. Andreas Valsø, han jobber for Isak D. Vestgård AS. Han gikk på Brundan Upper Secondary School. Han bor i Malvik, og utifra hans bilder på Facebook som jeg sitter og scroller på nå, så er han et skikkelig friluftsmenneske. Han har et flott skjegg, akkurat som meg selv, og en ordentlig mannemann blant menn. Og han styrer Norge nå med jernhånd denne uka her, og vi må jo passe på Kong Harald, og da er det Andreas Valsø som stepper inn og tar den jobben. Så hvis det er noen spørsmål eller et eller annet vedrørende Norge, så ta dem med Andreas Valsø, som er ukens Patreon for mannegruppa Ottar. Og hvis du som hører på kunne tenkt deg å bli ukens Patreon, eller i hvert fall bli Patreon og støtte Norges beste podcast videre, så gå på patreon.com/mannegruppa Ottar, og der kan du være med og rett og slett støtte oss med et lite beløp, enten en gang eller hver måned. Også Andreas har støttet oss hver eneste måned nå i flere år med et bitte lite beløp, og ikke noe beløp er for lite. Vi er supertakknemlige for hver eneste krone som går inn til mannegruppa Ottar, og det er jo ting som vi bruker på videokameraer og mikrofoner, og når vi snakker om videokameraer og mikrofoner, så er jo mannegruppa Ottar podcast nå i video i flere vinkler. Hørte du det? Flere vinkler på mannegruppa Ottar sin video, og de kan du sjekke ut på vår YouTube-kanal som heter Mannegruppa Ottar. Ikke sant? Så gå inn på mannegruppa Ottar på YouTube og følg oss der, så ser du under video. Eller så er jo selvfølgelig dette her også på iTunes og Spotify som alltid. Og det er jævlig viktig, nå banner jeg, men det gjør jeg, for det er jævlig viktig at du trykker på subscribe eller abonner-knappen, sånn at du får melding om hver eneste gang vi slipper en podcast. Og skulle jeg bli satt i karantene sånn som Dag er nå på sin dag 11, så blir det sikkert mye oftere podcaster enn hva det blir akkurat nå. Men vi prøver å holde kvaliteten oppe med nye gjester hver eneste uke. Og denne uka er jo selvfølgelig ikke noe unntak, og nå har vi med Dag Sørås, som jeg er jævla stolte med å ha med. Men før vi hopper inn i den podcasten, som jeg egentlig bare ville nevne at var på YouTube også, så den finner du der. Søk på Dag Sørås, Mannegruppa Ottar podcast, episode 106, tror jeg det er. Der finner du den. Men vi skal gå gjennom noen flere sponsorer også, og ikke slå av. Ikke slå av. Vet du hvorfor du ikke skal slå av? For her kan du hente noen prosenter og svåre sponsorer, og det er jævlig viktig, for at du trenger ikke å betale full pris for noe som du kan få avslag på. Og den første sponsoren vår nå er noe som faktisk kan spare deg for jævla mye penger. Jeg banna igjen, men det er veldig viktig, og da banner jeg, ikke sant? Og den første sponsoren er gpsradar.no. Og for du som ikke vet hva en GPS-radar er, og som kanskje har fått noen fartsbøter de siste årene, de kunne vært unngått. Fælt å si det, altså, de kunne vært unngått. Og jeg har akkurat fått tilsendt en GPS-radar til meg, og den tok det bare noen få sekunder å montere. Det er veldig fort gjort, og den GPS-radaren, den gir meg en beskjed om når det er en radarvarsling. Nei, en radarvarsling, sier jeg. Den gir en varsling når det er en radarkontroll i nærheten av der jeg kjører min bil. Så hvis jeg kjører bortover, og uansett om jeg har for høy eller for lav fart, så sier han fra at der er det en kontroll, og da kan jeg sette ned farta eller ta på meg sikkerhetsbeltet sånn at jeg ikke får bot, ikke sant? Og hvis den ikke varsler meg, og det er en kontroll, da har de noe som heter, eller de har en sånn der garanti da, at hvis du får en bot, altså det heter en botgaranti faktisk, hvis du får en bot og den ikke har varslet deg, da får du dekket den bota fra gpsradar.no. Så du får egentlig basically aldri mer bøter så lenge du har en GPS-radar, og da er du safe da. Og de har et sånt varslingssystem at det er 500 000 sjåfører i Norge som er koblet på dette her, og det blir varslet hver gang en av de kjører forbi en kontroll. Og da er dette her up to date til enhver tid, så det er hver gang det er en kontroll, så får du beskjed om det om du er i nærheten, og da unngår du bøter. Da. Og i Norge så har vi jo noen av de dyreste fartsbøtene i verden. Ikke sant? Og denne varsler om alle typer kontroller, med unntak av promille, for vi vil jo selvfølgelig ikke at noen skal kjøre rundt i fylla. Det er jo ikke bra.
Men hvis du kjører litt for fort, det er helt greit det, så lenge du ikke er helt villmann, og da sier GPS-radar fra, og da får du ikke bot. Og gpsradar.no, de gir alle medlemmer av mannegruppa Ottar, og alle lytterne til mannegruppa Ottar, uansett om du er mann eller dame, de gir dem 1000 kroner rabatt på pakka med GPS-radar. Altså du får 1000 kroner rabatt, men da må du bruke kodeord Ottar når du bestiller. Ikke sant? Kodeord Ottar, og du får 1000 kroner rabatt på gpsradar.no, som vanligvis koster 2,490, og da har du 1000 kroner avslag på det nå. Vær så god. Når vi snakker om avslag, så har vi også en sponsor som heter gameon.no, og der får mannegruppa Ottar-medlemmer 15% avslag hvis de bruker kodeord Ottar2020 når de bestiller luft- og gassvåpen, turutstyr, turmat, kapser, kniver, blinker, you name it, gameon.no, de har alt mulig. Jeg har 6-7 våpen derfra, jeg skyter ganske mye, og jeg er ikke god, men jeg elsker å gjøre det, og jeg vil anbefale alle da, som i hvert fall nå i disse koronatider, om du vil forsvare deg, ha noe kniv eller tåregass eller whatever, gå inn der og se hva de har. De har alt mulig rart der som kan være greit å ha nå i disse koronatider. Eller om du kjeder deg og du har bare lyst til å skyte litt på blink når du er på karantenetur i skogen, så kan du kjøpe deg noe gass eller luftvåpen og skyte litt med kidsa dine sånn at dere ikke kjeder dere hjel. Så Ottar2020 er kodeordet på gameon.no. Hvis du nå i disse koronatider skjeder deg ekstremt mye og kunne tenkt deg noe annet morsomt å drive med, så har vi også en sponsor som heter dindronebutikk.no, og dem driver selvfølgelig med droner. Og det er min gode venn Abit som driver dindronebutikk.no, og dem selger droner til både privatpersoner og bedrifter. Og nå er det mange som lurer på hva skal en bedrift med en drone da? Og det skal jeg si deg med en gang. La oss si at du driver en gård eller et eller annet, da, og skal sjekke om gjæret har gått i stykker 2 kilometer unna der ved gården din er. Da flyr du bare dronen opp, og så flyr du bort, og så kan du se via telefonen din, for at en drone har jo alltid et kamera på seg, og den kan du se live via telefonen din, via en app, og så kan du sjekke om det gjæret har gått i stykker. Og så får du for eksempel droner som har varmesøkende kameraer, hvis du leiter etter personer eller dyr som har stikket av. Så hvis du er en bonde og lurer på hvor saueflokken din er, så kan du sette på et varmesøkende kamera på drona, og så fly litt opp på Hardangervidda der sauene dine er, så kan du sjekke, ok, mange sauer er det der oppe nå? Jo, der er det 49 sauer. Ja, det er bra, alle sammen er intakt. For da kan du ta bilder fra drona, og så kan du telle antall sauer. Så det er masse du kan gjøre. Brannvesenet bruker dem, politiet bruker dem, alle bruker droner da, og nå så får du sånne sinnssyke droner som kan fly flere hundre meter opp i lufta. Ja, faktisk kan de fly over 1000 meter også, men det er ikke lov. Jeg tror grensa er på sånn 140 meter eller sånt, og jeg synes jeg Abit sa. Og det er på grunn av selvfølgelig at den ikke skal krasje med helikopter og fly. Og dronene i dag, de er jo styrt med apper og alt mulig, og det er helt rått. Gå inn på internett, så sjekker du forskjellige dronefotoer og dronevideoer, så ser du hva du kan gjøre. De tar innbytte også hvis du har en gammel drone og har lyst på en ny igjen. De kommer til å ha unnvannsdroner etter hvert, og så har de også video- og bloggutstyr, og det er jo det vi har blitt sponset med fra Abit og dindronebutikk.no, for vi har fått en sånn videostabilisator som holder kamera veldig flytende når vi er ute og lager blogger på vår mannegruppa Ottar YouTube-kanal. Så sjekk ut dindronebutikk.no og skriv i merknadsfeltet at du er mannegruppa Ottar-lytter når du bestiller, og da får du sikkert en liten rabatt fra min gode venn Abit, som driver dindronebutikk.no. Vi er også sponset av Staut Barberstue i Tønsberg, som for tiden er stengt sammen med alle andre frisør- og barbershopper i Norge i disse tider. Det er veldig trist, men i mellomtida til alle dere som har skjegg, så kan du gå på stoutbarber.no, så kan du bestille for eksempel en skjeggtrimmer, så kan du gjøre litt grann selv. Jeg har gjort det siste. Jeg hadde egentlig en avtale med Fredrik Gullbrandsen, som er barberen for, eller en av tre barbere for Staut. Jeg hadde egentlig avtale med han på torsdagen, men jeg endte opp med å trimme mitt selv med en trimmer fra Staut Barberstue, også stoutbarber.no får du den på. Vi har ikke noen rabattordning der enda, men de produktene er såpass hardt presset i pris fra før at der er ikke mye dem kan gå ned i pris uansett, men de har i hvert fall de beste skjeggproduktene og de beste klipperne du får, og jeg har hatt mine i flere år som jeg har kjøpt derfra, dritfornøyd, jeg bruker skjeggolje derfra hele tiden, dritfornøyd, lukter smooth.
Og da begynner vi å komme oss gjennom veldig mange av våre sponsorer. Vi har også fått spons fra Drøbak Parkettsliperi, som min gode venn og co-host Aron Jansen driver. Det er jo selvfølgelig et firma som sliper gulv og parkett på Østlandet, og dem finner du på Facebook og på internett på drøbakparkettsliperi.no eller på Facebook på Drøbak Parkettsliperi. Og da begynner vi nesten å komme i mål, altså. Så det ble veldig mye sponsor nå da, det er det. Hvis din bedrift også trenger reklame på Norges beste podcast, så gå inn og så send meg en melding på Facebook, for eksempel, eller send meg en mail på kai.y.eriksen@alfakrøllgmail.com. Send en mail til meg angående spons, så skal vi ordne det. Altså, da får du en reklame med mange mennesker som hører på, rett og slett. Men da må du passe på å gi gutta et godt avslag, da. Ikke sant? Sånn at vi kan tjene litt på det også, vi som gidder å sitte og høre på alle disse sponsorene. Men da skal vi snakke mindre om sponsorer og mer om korona. Og akkurat som ikke vi har hørt nok om det i det siste, men det er, når Dag Sørås forteller om det, så er det litt grann mer interessant og funny enn når VG skriver om det. Og her så skal dere få 1,5 time med podcastprat og koronaprat og humorprat med selveste Dag Sørås. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Jeg var på T-banen en dag, og så var det en gjeng med 18-19 år gamle gutter. Det var ung, og livet foran seg, og håp i øynene. Jeg hater dem umiddelbart. Jeg vet ingen verdens ting annet enn hvor vi skal. Min eneste referanse til Kazakhstan er Borat, så jeg går ut ifra det noen som forsker på konemishandling eller kveg av noen slag. Stand-up-komedia har jeg jo null bakgrunn og null peiling på. Jeg synes kanskje noe av det er ganske dårlig. Vi skal til Kazakhstan skal lære om pestbakterien. Pestbakterien, ja. Som forårsaket svartedauden her i middelalderen. Ja, da fikk vi akkurat se et lite klipp av når du var på NRK og reiste til Kazakhstan, Dag. Forresten, velkommen til podcasten, det må jeg jo si først og fremst. Takk. Vi har vel gjort det en gang før, men da var det under hakket mer stressende omstendigheter. Ja, da var vi før du skulle på et show, var det i Sarpsborg, hvis ikke jeg tar et feil. Ja, ja. Og da var det vel noe trafikkaos og alt mulig, men det er jo ikke noe sammenlignet med det kaoset vi har i disse dager i koronatidene nå. Nei, det eneste er at jeg hadde jævlig dårlig tid forrige gang, og nå har jeg ingenting annet. Nei, for du har vel vært i karantene nå noen uker, har du ikke det? Eller i hvert fall en ukes tid? Ja, det her er dag 11 for meg. Ja, hvordan er det du holder gjennom dette her? Er det tøft? Jeg føler det går opp og ned, men jeg har jo litt sånn maniske tilbøyeligheter i utgangspunktet. Så jeg føler at jeg en dag kan være helt nede i kjelleren, og neste dag se lyst på ting. Så i den forstand så er det vel sånn som det alltid er. Men jeg hadde ikke trodd at jeg skulle savne grunnleggende mellommenneskelige sosial kontakt så mye som jeg faktisk gjør akkurat nå. Nei, hvem er det du har kontakt med nå om dagen? Du har jo barn og kone, og har du ikke hund også? Ja, det er de tre. Det er de tre jeg har kontakt med. Og alt av min egen podcast har jeg bestandig gjort alene, så det er jo ikke noe forskjell, men den jeg gjør dialogisk som jeg gjør sammen med Gunnar Tjomli, den gjør vi nå på denne måten. Ja. Hvor vi setter på i hver vår del av byen. Men ja, nei, det er jo en tilvending det her, men jeg føler jo fortsatt at jeg kan våkne opp, og så går det noen sekunder før jeg kommer på for en absurd jævla situasjon vi alle er i akkurat nå. Ja. Og så ja, og jeg tenker positivt at det her kommer til å være noe som
For jeg prøvde å forklare sønnen min at det er ingen av oss som har opplevd noe lignende før, og det her kommer du til å snakke med barnebarna dine om, mest sannsynlig. Ja, for det er jo det nærmeste vi kommer denne situasjonen her, må jo være andre verdenskrig, hvor butikker var stengt og hår... Altså, vi kommer til å se et rar ut på håret alle sammen innen denne lockdownen er over, med alle frisører og skjeggesalonger som er stengt og alt mulig, men vi har vel kanskje godt av det. Ja, men det er vel litt mer motstandsfolk akkurat nå enn det var under andre verdenskrig. Ja, det håper jeg. De fleste bare... Faen, egentlig så er de heldige i den generasjonen som kunne si at «Åh, jeg levde under krigen», for det virker som et sånn unnskyldning for, ja. for det meste at de opplevde krigen. Så jeg vet ikke helt den der analogien der, men det er klart, la oss håpe det kommer noe godt ut av at vi alle kan mobiliseres rundt en felles fiende som i dette tilfellet ikke er andre mennesker. Ja, og uansett om det viser seg at dødeligheten her er mindre enn hva vi har forventet, så er det jo godt at vi får liksom øvd inn noen rutiner tilfelle faktisk det blir krig, eller tilfelle at det for eksempel Ebola eller et eller annet virus som er enda verre bryter ut da. Det er en fin liksom øvelse for oss. Ja, og jeg har jo en tendens til å gå rett, altså det er ingen... Det er ikke noe benektet at jeg vanligvis pleier å ha et pessimistisk utgangspunkt på ting, men jeg driver og leser nå i bok som heter Paradise Built in Hell, som handler om hvordan katastrofer faktisk bringer ut det beste i folk i mange tilfeller, hvor folk kommer sammen. Men problemet er at da er det snakk om katastrofer som egentlig ikke kan sammenlignes med en pandemi, fordi det er liksom snakk om katastrofer hvor... du ikke kommer like godt ut av å bare være egoistisk og kun tenke på deg selv og dine nærmeste, som man faktisk er i dette tilfellet. Så jeg er enig med NRK har en podcast som heter Verdibørsen, og der var det en filosof som ble intervjuet. Han pratet om hvordan det her egentlig i bunn og grunn handler om moral, det om du velger å unngå andre folk eller ikke. Ja. Så ja, nei, det er spennende stier som bringer ut menneskets natur på både godt og vondt. Ja, man ser jo for eksempel hytteeierne har jo virkelig fått kjørt seg nå på grunn av sin moral. Mange har jo boykottet og betalt vannavgifter på grunn av at de ikke får dra til hytta. Hva tenker du om den hyttekonflikten som foregår i disse tider av dag? Fuck, jeg er vel såpass... Alle tar utgangspunkt i seg selv, og som en fyr som ikke har hytte, så gir jeg totalt faen i dem. Det blir liksom de som er vanskelig å synes synd i. Men hadde jeg hatt hytte, så er det klart jeg ville forstått det. Man er jo seg selv nærmest, og jeg ser liksom ikke helt det. Det burde være lov å fyre seg opp over smålige ting i forstand også. Det betyr ikke at man ikke har empati med hva som foregår på verdensbasis, men jeg må si jeg hadde en viss forståelse for henne. Det var jeg som skrev et innlegg i Dagbladet om at hun har en unge som er i risikosonen. Jeg tror hun hadde alvorlig astma eller noe, så hun barrikaderte seg på hytta ganske umiddelbart, altså for en uke siden eller noe sånt. Og hvor hun liksom påpeker at det blir ganske absurd hvis hun skal tvinges til å dra tilbake til byen, fordi da er det større sjanse for at hun utsetter ungene sine for smitte. Så det er mange moralske, jævla interessante dilemma som dukker opp, men jeg må ærlig innrømme at akkurat hytteeierne offrer ikke en jævla tanke. Selv om jeg skjønner at hadde jeg hatt hytte, så forstår jeg jo at det hadde vært den ideelle plassen å barrikadere seg på. Ja, jeg er jo enig, og jeg er jo selvfølgelig irritert på det, men det tror jeg egentlig er mer av misunnelse for hytta dem enn noe annet. Jeg jobber jo litt med å installere internett til noen av de hyttene, og da blir jeg jo enda mer irritert når jeg er hos hytter som er dobbelt så fine og store som mitt hus, liksom. Så, men dette her har vel egentlig, som du sier, litt med moral å gjøre til syvende og sist, da. Og så, man ser jo at gjennomsnittsalderen i Norge på de som dør er jo 89 år, faktisk, blant de 7 som er døde i Norge. Og da er det mange som tenker at, herregud, er det ikke billigere da å isolere de utsatte? Kanskje sende dem til Høyfjellshotell og la de få en ferie på 3 måneder, enn å la hele samfunnet stoppe opp? Tenker du at regjeringen kunne håndtert dette annerledes, eller er dette måten å gjøre det på, synes du? Vel, for det første, la meg stipulere at det er null kompetanse og for så vidt null grunn til å uttale meg i det hele tatt. Men akkurat det argumentet med at eldre burde isoleres, det var noen som sendte meg en mail med det spørsmålet til en podcast som jeg gjør. Og først så tenkte jeg, ja, det slo meg plutselig at det er jo egentlig et godt argument, og det er vel delvis det de har gjort i Sverige. Altså i forstand av å oppfordre de sårbare til å isolere seg. Og så får vi jo se hvordan
hvem som kommer best ut av det da, av Norge og Sverige. Og akkurat det med tallene er jo interessant, sånn som når avisene driver og opererer med hvor mange som er bekreftet smittet, de tallene gir jo ingen mening lenger. Jeg skjønner ikke engang hvorfor de trykker dem, fordi folk blir jo aktivt oppfordret til å ikke prøve å få seg testet hvis de mistenker at de er smittet. Så det gir jo ingen mening. Og til og med dødstallene blir jo interessant. Nå vet jeg ikke hvordan de gjør det i Norge, men jeg vet at i Italia så gjør de det på den måten at hvis en person har koronaviruset og dør, så regnes det som et koronadødsfall, selv om personen kunne ha tre andre alvorlige sykdommer og kanskje ville dødd i løpet av de neste dagene uansett. Så det er så jævla mye usikkerhet i forhold til tallene. Når det gjelder hvordan norske myndigheter reagerte, så synes jeg bare Erna var provoserende lite tydelig i starten. Ja. For Raymond Johansen hadde jo en pressekonferanse for Oslo, hvor han i det minste bare var tydelig og klar og sa, sånn er det, og her er det dere burde gjøre. Mens Erna var så jævla og gikk liksom imot sine egne, og rett etter at helsemyndighetene går ut og sier ikke la ungene deres leke med andre unger, så har hun en egen pressekonferanse for barn hvor hun sier at, det kommer du an på, men prøv å ikke leke så mye med ungene, så du sender blandet signal til og med til ungene, ja. som i hvert fall burde få tydelige retningslinjer. Ja. Så det vil jo komme i tid for å bedømme hvordan det her ble håndtert, men med det sagt så skal vi jo være glad vi bor i et land hvor folk faktisk har ganske høy grad av tiltro til i hvert fall helsemyndighetene og høre på det som blir sagt. Jeg tror det er verre med land, til og med som Italia, hvor de har en litt annen kultur i forhold til syn på myndigheter av forskjellige slag. Så det gjenstår å se, men ja, jeg kan ikke si jeg ville gjort det noe bedre, men det skal bli spennende og jævlig spennende å se hvem som kommer best ut av det her av Norge og land som har tatt våre strategi kontra Sverige og Storbritannia. Ja, det blir veldig spennende. Det er veldig sant det du sier angående disse tallene våre, for vi har jo sikkert ikke testet mer enn kanskje en liten brøkdel av de som er smittet. Og når vi da opererer med sånne dødsprosenter, da, jeg så det at på World HI, eller hva den heter for noe, sin sånn live update-side, en av de som dukker opp når du søker på corona live update av de første, det går jo fra liksom... Det er sikkert WHO, tror du ikke det? Jo, det kan være verdens helseorganisasjon. Det stemmer nok veldig godt, og der ser jeg det at det står 12% dødelighet, da. Det vil si at hvis du ser på de som er blitt friske av sykdommen, og de som har dødd av sykdommen, så er det 12% som har dødd. Og det er jo et tall egentlig jeg bare ler av, når vi da tester kanskje 10% av de som har ringt inn og sagt at de har hatt symptomer, så tester vi 10%. Og det blir jo helt feil da å si da at vi har den og den dødsprosenten, for det er så mange mennesker som allerede har hatt korona, og kanskje allerede har blitt friske uten at vi vet det, og uten at registreringen av de tallene blir riktig. Og da føler jeg at den dødsprosenten, den kan du ta opp ut et visst sted, for den stemmer jo ikke for 5 flate øre. Så det er jo bare skremsel. Altså, det her ville vært sinnssykt mer alvorlig, og alle ville vært barrikadert hjemme og aldri forlatt huset hvis det her hadde en dødsprosent på 10%. Ja. Det er jo faen med verre enn spanske syken. Så det kan vi nok roe ned. Jeg mener, det er jo... Men ikke sant, de dødsprosentene som de har operert med har jo vært alt fra det høyeste har vært sånn 3%. Ned til 0,8, og enkeltplasser er 0,3, så det er jo jævlig vanskelig å si, men 12% er den da heldigvis ikke. Nei, det får vi spare til neste pandemien. Ja, jeg tenker sånn, altså, vi skal ikke le av det nå, for at akkurat nå så tenker jeg den, jeg blir ikke overrasket om dette er mindre alvorlig enn vanlig influensa i forhold til dødstall, for i Norge så dør jo 1000 stykker hvert eneste år av influensa, og på verdensbasis så dør det 650,000 av vanlig influensa, men igjen så kan jo ikke regjeringen ta den risikoen og ikke ta det på alvor, for tenk om det hadde vært mer alvorlig, eller 3 ganger så alvorlig, eller 4, 5 eller 6 ganger så alvorlig som influensa, da har de et problem hvis de sitter på ventebenken og tror at dette her ikke er alvorlig, og så dauer det et jævla stor, for eksempel 12%, da. Så det er bedre å være føre var, og så heller se på dette som en øvelse hvis det viser seg at dette her er svineinfluensatall, da. Det vil si, svineinfluensaen hadde jo 250,000 som døde på verdensbasis, som er 3 ganger så lite som vanlig influensa, og det ble jo hypet opp i avisa som noe av det verste som hadde treffet oss på den tida. Og vi får jo bare håpe at korona er noe av det samme. Da har vi i hvert fall fått testet våre karantenerutiner og kanskje har litt bedre statistikk på hva som funker og hva som ikke funker, da.
Så det spennende tider. Ja, men jeg synes... Ja, men jeg synes vi må legge bak oss denne influensasammenligningen, bare ganske enkelt, fordi hvis det her var som vanlig influensa, så ville det ikke sett ut, altså Italia ville ikke ha de tilstand som de har nå, og influensasesongen vet vi jo kommer hvert jævla år, og så slutter den i april. Her er det jo store usikkerheter med hva som kommer til å skje i forhold til bare hvordan viruset reagerer på at det blir sommer, temperaturendringer, forandring i oppførsel, og er det snakk om mutering, vi vet ikke engang, vi vet hvertfall at får du årets influensa og overleve den, som du mest sannsynlig gjør selvfølgelig, så er du immun. Det vet vi ikke engang med 100% sikkerhet med det her viruset, så det er så jævla mange forskjeller på siden covid-19-sykdommen og vanlig sesonginfluensa, at jeg tror vi må slutte å dra den der jævla sammenligningen, men absolutt det er lett å være kritiker i sandtid, og så får vi se hva resultatet blir etter hvert. Når ting forhåpentligvis roer seg ned, jeg vet jo, hvem faen vet? Det er jo det som er det verste med det her. Jeg vet da faen hvor lenge jeg skal... Det var så greit i starten, for da tenkte jeg, ok, nå skal jeg holde meg hjemme i 2 uker. Og så tenker jeg, nå kommer jeg til å sitte der og prate om at det ikke er dag 11, men dag 111. Så faen vet. Ja, jeg skulle jo faktisk vært i syden nå, as we speak. Jeg skulle dratt på fredagen, og jeg er jo selvfølgelig ikke alene. Det er jo selvfølgelig 4-5 millioner nordmenn som skulle vært på hytta også, sikkert. Så vi alle lider jo av dette, og som du sier da, så er det jo... Hva skal jeg si? Vi er jo veldig usikre på hvor lenge det vil vare, og for dere da snakker jeg om dere komikere for eksempel, som er selvstendig næringsdrivende, så rammer jo dette her enda mer enn bare feriene deres, for dette er jo levebrødene deres som det også rammer. Hvordan er det dette rammer deg i forhold til ditt levebrød av dag? Jeg så du hadde to konserter nå i nær... Nei, konserter sier jeg. To live shows, test shows i nær fremtid. Dem faller vel bort, regner jeg med. Er det mange, mye du går glipp av? Altså, jeg regner jo ærlig talt med at jeg kommer til å gå glipp av det som er frem til sommeren. Og det som, altså, det som gjør det vanskelig for meg er at jeg skal etter planene ha premiere på nytt show i september. Så får vi nå se om det i det hele tatt blir noe av. Men greia er at jeg skulle ha testshow nå det her halvåret for å jobbe frem materialet. Og nå når det plutselig ikke blir noe av de jævla testshowene, så sliter jeg. Så de her showene var viktige for meg, ikke bare økonomisk, men også rent kunstnerisk, for å si det flåsa. At jeg trengte de her showene for å skrive materiale. Så, så jeg vet da faen, jeg tror det er mange komikere som stresser som faen. Ikke minst også fordi, jeg er ikke en av dem, men veldig mange har jo mestparten av levebrødet sitt fra firmajobber. Og det er klart at selv når ting begynner å gå tilbake til normalen, så er ikke firmamarkedet tilbake til normalen umiddelbart. Det første, det lokale regnskapsførerfirmaet blir å gjøre, ikke å fikse en fest hvor de leier inn en komiker til 50 000. Så det kommer nok til å få langsiktige konsekvenser for alle og enhver. Jeg synes jo det interessante blir å tenke på hvordan jeg må prøve å... det materialet jeg allerede har til det nye showet mitt som jeg må skrive om, fordi det er klart, det er fucking korona som kommer til å være utgangspunktet i høyet av mennesker. Og man vet jo ikke, altså hvis ting går over, jeg sier ikke at det er noe grunn til å tro det, men la oss si at ting faktisk gikk over i løpet av sommeren, så vil du plutselig ha det på avstand igjen til høsten. Så det er sånne ting som er like interessant egentlig som de er utfordrende. Men det økonomiske er jo, det er da man ikke må glemme hvor, som David påpekt, vi er så privilegiert i det her landet at staten kan ta de regningene som de gjør nå, at det fort og mest er perspektiv på at vi er i en unik situasjon. Så det var et styr å sende inn de jævla papirene til NAV, men så blir det i hvert fall å få dagpenger i overkommelig fremtid som gjør at ting fortsatt kan gå rundt. Men det er klart, 98% av inntekten, og for andre også, forsvant jo i løpet av en dag. Så sånn er det bare. Ganske alvorlig egentlig, og jeg kjenner jo veldig mange som er freelancere i forskjellige oppdrag, og det er jo dere som er rammet hardest sånn rent økonomisk, men min far, han snakket noe om, han er musiker da, som er relativt likt som stand-up på mange områder, i hvert fall sånn måten man gjør en jobb på og får betalt på. Han snakket om at regjeringen hadde en sånn pakke at du kunne få opp til 80% av hva du hadde tjent gjennomsnittlig de siste 3 årene. Har du satt deg noe inn i hvordan det er, og om det kan redde deg på noen måte? Ja, altså, nå har jo jeg et selskap
hvor jeg er både styret. Jeg måtte permittere meg selv fra mitt eget selskap. Og da må du faen meg lage papirer hvor du viser at jeg hadde et møte med meg selv, hvor jeg har diskutert. Du kan jo bli schizofren da, mindre. Hvor jeg liksom har diskutert med meg selv om jeg trenger å permittere eller ikke. Så jeg har permittert 80% fra selskapet mitt, fordi jeg har noen små inntekter på litt sånn skriveartikler og sånne ting. Og så må du visst nok ha en... Jeg tror ikke jeg kunne legge ned mitt eget selskap 100%. Nei. At det var noe lov mot det. Men så får jeg nå 80% av 80%, og så akkurat det der er ikke noe å klage på for meg. Men det er jo interessant å se med komikere hvordan det her har ført til tvungen kreativitet, fordi jeg mener, noen har jo gått i kjelleren, noen tigger bare altså, vi kan ikke gå på navn her, men så bare legg ut, her er vipsen min, vips med penger. Litt sånn mannegruppa stil. Mens andre igjen da har blitt kreativ og startet livestreaming, og jeg bare bestemte meg med en gang for å, jeg var tidlig ute med å bestemme meg for å lage en sånn karantenepodcast, hvor jeg bare gjør en daglig podcast i 14 dager, bare for å holde meg selv og andre mentalt. Men noen har startet streaming, og så det er liksom hele spektret som forventet, fra total impotent tigging til å faktisk tenke kreativt, hvordan kan vi få noen inntekter når vi bare må sette hjemme hele jævla dagen. Og det er tiltaket med musikere som spiller live-konserter hvor folk kan bidra, det er jo helt nydelig. Ja. Nå bryter litt grann her sånn på Skypen. Ja, skal vi se, det er en av oss som sliter litt med linja. Det kan godt enda at det er meg også. Er du der enda, Dag? Jeg er der, jeg ser deg helt fint. Ja, nei, du ble litt dårlig i kvalitet her nå, men jeg fikk ikke med meg helt det siste du sa. Du snakket om at folk hadde live-konserter og livnærte seg via online-shows som var musikere og sånt nå. Ja, så det du kan ikke gjøre, heller, det er sikkert noen som kommer til å gjøre det, og jeg har fått forespørsmål også, men det, live streaming av stand-up funker jo faen ikke. Du er avhengig av et publikum som er i rommet sammen med deg. Men det musikere gjør med å spille konserter er jo helt nydelig. Så et åpenbart lyspunkt av det her er jo at det skaper en form av sånn her digital kreativitet som vi ikke har sett før. Baksida er jo at Gud og værmann skal gjøre et eller annet morsomt via en stream. For å få inn noen kroner, men da får markedet råde. Du har ikke tenkt på å gjøre mer sånn YouTube-arbeid, hvor du for eksempel tar med deg et par stykker og et kameracrew, og så drar ut, og så gjør noe ute da. Det er også en mulighet da, og så heller sende det en par dager etterpå, når ting er litt redigert og sånn. Det er jo mange ideer. Ja, men jeg vet ikke om det her er tidspunktet. Jeg vet ikke om det her er tidspunktet for å dra ut og treffe folk, men... Nei, men, det er det men, kanskje ja, nei, ikke. Altså, ja, nei, men jeg har ærlig talt ikke tenkt så langt utover podcasten min. Energi og sånn inn i den. Og så har jeg en sånn Patreon til den som jeg nå oppfordrer folk til å bidra med på. Så med underforståthet at jeg skal kjøpe inn utstyr, jeg skal liksom prøve å gjøre det her, jeg skal gjøre flere episoder. Men akkurat i denne tida så har jeg bare tenkt, hvis jeg gjør en daglig podcast, så er det nok... innhold fra min side, for det er mange der ute som gjør interessante ting. Ja, for de som har lyst til å tune inn til din podcast, som sitter og hører på vår på mannegruppa nå, hvor er vi finner den? Er det dialogisk på Spotify og iTunes som du bruker enda, eller? Ja, dialogisk er en podcast som gjester. Min podcast som jeg gjør alene heter Debrief med Dag, og det er stort sett solo, det er bare jeg som prater med meg selv om hva som har skjedd i løpet av den siste uke 10 dager daglig, som bare heter pandemi heterotopi, hvor jeg gjør en greie på slutten, 20 minutter på slutten av dagen, hvor jeg forteller hvordan det står til med både høyre og verden rundt meg i den grad jeg kan gjøre det. Så Debrief er liksom hovedprioriteringen min. Ja, stemmer. Ja. Så og den finner vi på iTunes og Spotify, gjør vi ikke den? Den er overalt. Ja, den er overalt. Det er moderne media, samme selskapet som gjør dialogisk. Så, da forstår jeg. Hvordan er lyttertallene dine nå om dagen? Går de opp nå som folk er hjemme og permitterte, eller ser du det noe særlig på det?
Ja, akkurat på siste uka så fikk jeg jo en økning på 50%, så det var jo veldig hyggelig å se. Men igjen, jeg vet ikke hvordan sånne ting fungerer, men jeg tror det faktisk var i rene lytter, eller hva det heter for noe, altså det at de ser på enheter som lytter på, ikke bare lyttertall. Ja. Så jeg synes nesten det er rart at ikke det med å få lyttertallet blir det mer eksakt vitenskap. Men det er klart, det er vel så mye forskjellige plattformer og så forskjellige måter å måle ting på. Men jeg, for å være 100% ærlig, så er det noe jeg prøver å forholde meg minst mulig til, bare fordi det går inn i hodet mitt, og så blir jeg demotivert hvis det er en dårlig uke. Ja. Men det er jo hyggelig å bare av og til sjekke opp og se at du faktisk når ut til folk. Men hovedmålestokken min er jo bare at folk sender meg mailer. Liksom jeg oppfordrer, særlig nå i denne perioden, så vil jeg høre hvordan andre har det. Og da får jeg liksom hvis jeg får en 10-15 mailer om dagen, så tyder det jo på at det er noen som hører på, fordi de færreste gidder å sende inn en mail. Ja, det er helt rått. Du gir også ut mailadressen din da på din podcast, sånn at du skal få litt feedback, eller? Jeg har en egen mailadresse til podcasten min, debriefpodcast@gmail.com, så alt går dit. Det ville vært et helvete hvis det skulle liksom kludres inn i spam om Viagra og alt det der. Så jeg har en egen konto for akkurat det. Ja, da hørte vi det, gutta. Yep. Ta den adressen en gang til, Dag. Dere som hører på nå, send Dag en mail, da. Ja, har dere. Jeg vil gjerne ha en oppdatering med hva dere slutter å gjøre i disse dager. Det er debriefpodcast@gmail.com, og da er det podcast med C. Jeg føler fortsatt det er den eneste riktige måten å stave det her fanskapet på. På samme måte som jeg liker ikke korona med K. Jeg synes korona med C er bedre. La oss holde det. Ja, la oss holde det saklig her. Hvertfall når sykdommen er covid-19, for faen, så er det covid med C, så ja. Whatever. Av og til har jeg en tendens til å bli en elitistisk språknørd, men akkurat i det her tilfellene så er jeg... Det er derfor jeg klikker hvis folk skriver meldingen til meg på dialekt. Det er det verste fanskapet jeg vet. Når nordlendinger skriver, det er helt jævlig. Jeg nekter å lese det av prinsipp, uansett hvor alvorlig det er. Ja, jeg også er ikke fan av det, og jeg var jo en av de som virkelig strøyk i nynorsk når jeg hadde det på ungdomsskolen, så jeg skjønner jo egentlig hva folk sier når de egentlig skriver til meg på nynorsk i det hele tatt. Jeg skjønner jo nesten ikke hva folk sier når de snakker svensk. Ja, der er jeg. Nei, men altså, der er jeg faen meg. Vi sliter veldig med linja her nå. Dag, er du der enda? Alt er fint på min side. Jeg har ikke noe... Nei, det er sikkert linja mi som sliter. Jeg skal legge på, så ringer jeg deg opp på nytt igjen. For da ser vi om vi får noe bedre kvalitet. Jeg legger på, så ringer jeg opp med en gang. Yes, og da prøver vi en gang til. Vi sliter litt med linja her, men i disse koronatider så er det jo veldig viktig at vi faktisk gjør det på den måten her. Og da får du litt sånn musikk, sånn Skype-musikk. Og da skal vi se om vi får Dag på igjen her. Er du der, Dag? Der. Yes. Nå er du i hvert fall på en gang til, så får vi håpe at vi har litt bedre linje nå. Det er litt sånn rutete og litt sånn pixelated, som det heter, men det får gå. Det er jo, i disse koronatider, så er det jo fort at internett får litt sånn virus også. Ja, absolutt. Så det, men du har podcastet daglig nå, det er jo jævla bra å jobbe i seg selv, da. Og for dere som, for vi får jo masse forespørsler om at vi skal gjøre dette her oftere, men vi har jo dagjobber og jobber 40-45 timer i uka, så vi har jo ikke muligheten til å gjøre det, men for dere som hører på oss på mannegruppa nå, så husk at Dag har daglige podcaster. Så det er jo helt rått. Ja, nei, det har vært en... Jeg tenker at det, på et eller annet tidspunkt, hvis vi alle overlever, så kan det være for meg en sånn fin oppsummering av hvordan ting føltes da. For jeg er lite tiltruttet når folk ser tilbake på, altså hukommelse og alt det der er jo skjørt som faen. Men hvis jeg kan høre på opptak av meg selv den aktuelle tiden, så vet jeg i hvert fall hvordan sinnstilstanden min var der og da. Så ja, men mest av alt så er det bare fordi det er jævlig mye tid til overs, og da har jeg i hvert fall en ting jeg er nødt til å gjøre hver eneste dag. Så det er like stor grad egen terapi som noe annet. Ja, du har jo et show som du skal ha nå til høsten, som heter Vrangforestilling. Fortell oss litt om hva er tanken bak det. Har du noe sånn, noe team, som det heter på engelsk, om hvordan du vil at det skal bli? Ja, nei, for det første, jeg har aldri hatt noe sånn en rød tråd i showene mine. I hvert fall ikke planlagt i utgangspunktet.
Det er en sånn britisk greie, altså britiske komikere, for i Storbritannia har de jo Fringe-festivalen i Skottland hvert eneste år. Og der er greia at der må showet ditt ha et tema. Det må være en slags rød tråd, og så på slutten så skal du få alt til å henge sammen, og så skal vi lære noe, og bla bla bla. Mens i USA så har de jo helt annen tilnærming. I USA så reiser komikere rundt, de turnerer, og så når de føler at de har en solid time med materialet, så filmer de det, og så gir de det et navn når det kommer ut på Netflix eller HBO eller Amazon Prime. Den amerikanske tilnærmingen har absolutt bestandig vært min tilnærming. Så for meg så er egentlig en titel bare et nødvendig onde. Det er bare for å vise at, hei, nå kommer jeg tilbake til Trondheim, og det er nytt materiale fra forrige gang. Og så blir det jo litt, selvfølgelig, jeg skjønner at det blir litt mer sånn, om ikke annet, sånn estetisk pryd ved at du liksom lager en ny plakat og finner på en titel. Men vrangforestilling var, jeg synes det, noe av det vanskeligste med å sette opp show er å finne en titel. Så jeg bare prøver å finne noe som høres kult ut, og så skulle det mot formodning bli noe sammenheng i material og titel, så, ja, så er det nesten en utilsiktet konsekvens. Men jeg bare tenkte, jeg er vrang, og så har jeg i tillegg hatt en sånn, jeg har en aversjon mot å kalle det forestillinger. Jeg sier bestandig at jeg gjør show. Forestilling får det til å høre så jævla gjennomprodusert ut. Hvis det er forestilling, så ser jeg for meg at noen har regi på det. Men hvis det bare er et show, så er det, hei, det her er mitt materiale, det her er mine tanker, mine punchlines på slutten. Så jeg bare tenkte vrangforestilling var, det var en god titel. Og så er det jo et faktum at jeg ofte får høre, selv hvis folk kommer for å se meg uten at de vet hva de kommer for å se, så er det den klassiske etterpå, «Oh, du er gal!» så det var liksom det som var utgangspunktet mitt, men ja, utenom det så har jeg, ja, jeg har liksom jobbet med det her, jeg har jo allerede et år nå, det, ja, jeg var ferdig med det forrige showet mitt desember 2018, så siden da så har jeg drevet å teste ut materialet, så jeg har mye, jeg bare innser at mye av det må omskrives til den nye normalen, ja. Men ja, etter plan så skal jeg starte turnéen i september i Mo i Rana av alle plasser, og så tar vi resten av landet derifra, men jeg kan ikke gjøre noe annet nå enn å bare ta utgangspunkt i at ting går som planlagt, at premiera blir 11. september og så tar vi det derifra, og skulle det ikke bli det, så får vi ta det når den tiden kommer, men det er å forbedre det materialet jeg allerede har, men det er ikke like lett når du ikke får testet ut foran noen. Nei. Jeg mener, dama og sønnen min gidder ikke å høre på denne jamringen min. De får nok i de andre 23 timene av døgnet. Så jeg må vel sette mitt eget hode, og så får jeg i verste tilfelle ringe en kompis og si, er det her morsomt? Ja, men det ordnes, herregud. Det, ja. Det er jo... Ja, for det å teste det, når du har sånne testshows, hvor mye er det som du må kaste etter et testshow? Er det såpass bra det du skriver i første runde at mye av det går igjennom? Eller er det sånn at du tenker, faen, det der funker jo ikke, og det der må... Hvor mye er det som gjøres om fra testshowene og så til høsten? Altså, du hadde jo planlagt to stykker nå på våren, og så resten ut på høsten. Hvor mye som regel i løpet av dine shows er det som gjøres om, liksom? Nei, altså greia er at når jeg gjør testshow, så ender jeg ofte opp med et par timer. Når jeg er ferdig med den runden, så har jeg et par timer materiale. Og så er det 75-80 minutter det som skal gjøres i showet. Men det som vanligvis skjer er at du begynner å gjøre turnéen, og så bygger du på enkelte biter, så de blir lengre. Så til slutt så må du bare fjerne andre deler i showet, så... Det er stor sjanse for at det er, i hvert fall denne gangen, men at det første showet på turnéen og det siste showet kan være ganske forskjellig. Det kommer litt an på hvor godt det er. Jeg gjorde et show som heter Kognitiv Dissonans. Det tror jeg halvparten av showet ble forandret i løpet av turnéen. Mens på det siste showet jeg gjorde, Demokrati, da fikk jeg satt materialet ganske tidlig, så det var jo litt forandring underveis og ting som ble tatt ut, og så skjer det vanligvis etter denne, sånn som bikkja mi døa og svigefar døa midt under den forrige turnéen min, så det er klart at jeg måtte ha noe vitser om det, og da blir det en del av showet, og da må du gjerne fjerne andre ting og sånn, så det er jo en organisk greie, men jeg er jævlig glad for at jeg ikke er. Jeg mener, det finnes komikere der ute som skriver showet, og da er det ordrett sånn i to årene de gjør. Altså, de forandrer faen ikke en parentes. Nei, de forandrer ikke et komma. Noen drekker vann på samme plass under hver forestilling. Så jeg kunne ikke levd på den måten. Da ville jeg følt meg som en jævla teaterskuespiller. Så
jeg tar meg frihet av å forandre ting underveis, men heldigvis denne gangen så var jeg ute i god tid, så jeg hadde mye materiale nå før de T-showene ble kansellert også. Hvor mye er det du, eller hvordan er dine skills når det gjelder sånn improv og sånt? Jeg ser jo mange komikere får testa seg hvis noen morsomme i salen eller roper ut et eller annet eller sånt, så ser du mange komikere da, spesielt kanskje amerikanske, jævlig gode på rebuttals, på å få skrike dritt mot seg, og jeg skjønner jo det at når du har 50 shows i året og folk blir drita, så får du kanskje de samme kommentarene skrike etter deg på nesten de samme stedene i showet ditt. Er det sånn at du legger opp til at noen ganger skal hekle deg for å ta det tilbake skikkelig og gi tilbake, eller er det bare helt improv? Nei, altså det er bare helt improv, men det der er noe som bare kommer med erfaring. Jeg mener de siste årene, kanskje de siste 5 årene, så har jeg blitt veldig komfortabel med det. Jeg kan jo huske i starten, hvis noen begynte å hekle, det var jo det største marerittet, fordi du har mer enn nok med å bare huske hva du skal si. Men etter hvert som du får erfaring, så tar jeg det med knusende ro, og du bare sier det første som detter inn i høyet ditt, og så får det vanligvis en respons. Her er greia. Når noen hekler deg og du svarer dem, så er det så lav terskel for hva som regnes som morsomt, fordi folk skjønner at det her er noe som er i øyeblikket som du ikke har forberedt. Så vanligvis så skal det veldig lite til. Liksom, jeg kan huske, jeg var en plass oppe i Nord-Norge, og så var jeg som drev og heklet meg, og så måtte hun gå for å kjøpe øl, og så var det noen som ramlet i trappa etterpå, og da var det en fyr som ropte, det er hun som heklet deg som ramlet i trappa nå. Og da sa jeg bare, hei, jeg håper du er gravid. Fordi det var det første som datt inn i høyet mitt. Og da er det liksom, ok, så gøy det var. Men hvis det hadde vært en vits, så hadde det jo mest sannsynlig ikke fungert så jævlig bra. Så det må man bare ta med erfaring og bare prøve å ha et avslappet forhold til. Når det gjelder hekling på selve turnéen, liksom når showet er ferdig, så er det veldig lite av det, fordi hvis det koster nesten 400 kroner for en billett, og det er i tillegg på et kulturhus, så er det ikke like rølpet som det er på en bar. Så det er jo en av fordelene i den forstand med å gjøre kulturhus, er at du får et publikum som er der og med deg, og de har betalt en god sum for å være der, og da har de lyst til å få med seg det som blir sagt. Så de har gjerne med seg et par pils inn i salen, men denne fyllegreien hvor folk spyr på hverandre og kommer opp for å slå det ned, det er det minimalt av på kulturhusturnéer, og det synes jeg også er like greit, selv om jeg fortsatt synes det er gøy med et show hvor alt bare er, men hver gang jeg er i Vadsø, nå skal jeg gjøre det på turnéen, så vi får se hvordan det blir, men hver gang jeg har vært i Vadsø, så har jeg vel fått gjort maks 10% av materialet mitt, og det resten er meg som i 70 minutter prøver å holde kontroll på tingenes tilstand. Men hvis jeg er i godt humør, så får man bare ta det for det det er. Det eneste som er kjipt er jo da, hvis 3 stykker tar opp all tida di, så er det kjipt for de andre som er der, som har betalt for å se deg gjøre et show. Ja. Så det kommer nesten an på, det må man nesten bare se an. Og det er klart, på en turné hvor folk har betalt 400 kroner for å se showet mitt, så vil jeg ha veldig lav toleranse for hekling. Hvis noen sier noe, så er det greit, og så kan jeg svare. Men hvis noen fortsetter å plage meg, så har jeg ingen problemer med å få dem kastet ut. Men det skjer som sagt ytterst, ytterst sjelden. Også fordi jeg har fått det mye eldre, altså demografien min har, for publikummet mitt har utvidet seg. Så den tiden hvor det kun er 18 år gamle gutter som kommer på showene mine for å høre meg prate om fitte og øl, den er heldigvis over. Så nå har jeg jo, nå er det like stor sjanse for at jeg har et ektepar i 60-årene i publikummet mitt som at jeg har fulle 19-åringer. Så, og det er jeg jo jævlig glad for jeg blir jo eldre selv, jeg er jo en gammel faen selv, eller i hvert fall godt middelaldrende, så jeg er jo mer til felles med en jævel på 60 enn jeg har med en jævel på 19. Ja, eller, ja, det tror jeg vi alle, eller i hvert fall veldig mange av oss mannegruppa folk er vel sånn cirka på samme alder. Jeg vet ikke hvor gammel du er nå, men du er vel rundt 40 et eller annet sted. 42. Ja, vi er ganske like. Jeg blir 40 nå selv, og jeg kjenner jo på den at jeg er jo ikke 19 lenger, og jeg synes jo ikke, jeg vet ikke om det i det hele tatt finnes en bra komiker som er 19, hvis du skjønner hva jeg mener. Det gjør vel kanskje ikke det? Nei. Det kan jeg ikke tenke, vet du. Det finnes sikkert noen som er morsom for all del, men jeg har mange ganger tenkt på at jeg er glad at jeg var eldre når jeg begynte med stand-up. Jeg var 25 første gang jeg var på scenen, og det er ikke det at du er
livserfaring og skulle berike folk med min kunnskap, men jeg var i hvert fall såpass gammel at jeg hadde litt mer selvinsikt enn en 19-åring vil ha. Ja. Så, men på den andre siden, sånn som Bill Hicks, altså han som var komikeren som var grunnen til at jeg begynte med stand-up, han var vel 14 eller noe sånt da han begynte, som gjorde at når han var 19 år, så hadde han allerede masse scenerfaring, og hadde blitt kvitt masse av de uvanene man har som komiker i starten. Så hvem faen vet? Det ja. Finnes mange smarte 19-åringer. Ja, det gjør det, men de aller fleste er jo, altså jeg vil jo si at de fleste menn innimellom er litt stupid, og det gjelder vel alle av oss innimellom, men jo eldre vi blir, jo litt mer filter får vi i forhold til hva som er greit å si, og hva som ikke er greit å si, i hvert fall de fleste av oss da. Som komiker også har man jo et sånn lite ansvar over hvor du tar skuta en da. Det er jo, du ser jo nå i disse krenketider, så er det jo kanskje spesielt viktig at man ikke styrer den skuta for langt ut på dypt vann. Tenker du noen ganger nå at, altså vi i dag da, da snakker jeg om vi alle sammen, vi blir jo mye lettere krenka enn hva vi gjorde for 5 år siden. Må du noen ganger ta høyde for det når du skriver vitser nå i 2020, at faen, det der kan jeg ikke si lenger? Eller bare kjører du på? Før jeg svarer på det, så må jeg trekke tilbake det jeg sa om at det finnes mange smarte 19-åringer. Men det samme jeg sa, det tenkte jeg, hva er det du sitter og sier nå, mange smarte 19-åringer? Selvfølgelig finnes det ikke mange smarte 19-åringer. Hjernen vår er jo faen ikke ferdig utviklet før vi er tidlig i 20-årene. Så la meg bare trekke meg tilbake på hva det jeg sa der. Ja. Men for å være helt ærlig, den krenkige, altså det forrige showet mitt, demokrati hadde jo, ja, i den grad den hadde et utgangspunkt, så var det jo akkurat det der, at folk lar seg styre mer av følelse enn av fakta. Men jeg merker veldig lite til akkurat det der. Men jeg kan merke det, ja, det er større sjanse for at jeg får den der, det kan du ikke si. Faktisk, jeg må ærlig innrømme at jeg merker det litt på, hvis du gjør studentjobber, eller folk, show hvor det er mye studenter, det er noen klubber som er nesten utelukkende drar et studentpublikum, da kan du merke at noen trekker seg litt mer på ting som et eldre publikum ikke vil ha et problem med. Så paradoksalt nok, før så var det jo sånn at er det en 70-åring i salen, helvete, da må vi passe på å ikke prate om puling, for det har jo dem aldri opplevd. Mens nå er det faen, det er 19-åring i salen, så her må vi passe oss. Men nei, jeg tenker ikke på det i det hele tatt, og jeg føler at så lenge jeg kan argumentere for det jeg sier, så er det hele poenget. Pluss at du må jo overdrive, av og til må du si ting du ikke mener er det morsomme å si, så at folk reagerer i det store og det hele, så lurer jeg faen meg på om det hjelper komikere, og det hjelper stand-up. Jeg mener, se på all den dritten som Chappelle har fått, og all den kritikken han har fått. Han har ikke svart på noe av den nesten, og likevel så blir han bare større og større. Så jeg har veldig liten tro på, altså når en 25 år gammel dame skriver inn, eller hun kalte en jente skriver en kronikk i Aftenposten om at hun blir kvalm av at en serie heter Sigurd får ikke pult, så tror jeg det eneste som skjer er at flere innser, det er en serie som heter Sigurd får ikke pult, den burde jeg se på. Ja. Så jeg tror egentlig man kan jekke ned det der, og jeg tror det har blitt litt overdrevet. Jeg mener, jeg har bidratt i stor grad, men det er viktig å huske på, for mange så blir det en jævla fin unnskyldning å si at folk er så lettkrenka, når det de leverte bare ikke var morsomt. Og det her er noe som jeg opplevde. Sist gang, jeg var jo så Dave Chappelle da han var i Oslo, og han var jo, jeg synes ikke han var fantastisk i forhold til det jeg har sett før av han på Netflix for eksempel, men han var bra, men han hadde noen supportkomikere som var helt ulidelige, for hver gang de ikke fikk respons på en ganske tam punchline, så begynte de, er det for drøyt, kan vi ikke snakke om det her? Det var blant annet en som hadde noen Jesus-vitser som ikke fikk noen respons, fordi de var kjedelige og hekke, du har hørt det 1000 ganger før. Da er hans slutning, ikke vitsen min var dårlig, hans slutning er, dere er så krenka, vi kan ikke vitse om Jesus i Norge. Det er fordi ingen bryr seg om Jesus i Norge. Vi er faktisk 90% ateister, så hvem faen bryr seg? Så akkurat det der med å si folk er så lettkrenka, av og til er det tilfelle, men det er ikke, det er et marginalt jævla problem, og det er et størst problem hos de som utgjør seg for å være krenka. Ja. Stort sett er de bare et humoristisk innslag i en traust hverdag.
sånn som vi har jo fått virkelig kjent litt på det med at folk blir krenka, og når det gjelder sånn som, da snakker jeg om mannegruppa for eksempel, og når det gjelder komikere også da, så synes jeg det jævla rart å for eksempel dra på et stand-up show da, og så la oss si at det tre komikere som skal på scenen den kvelden. For eksempel sånn James Clark i Sandefjord da, har ofte masse mennesker i salen som rølpete mennesker, altså som tar seg 5-6 halvliter den kvelden, og som der for å se noen rølpete greier. Og hvis du kommer dit da og blir krenka, det jo helt på trynet. Du drar på et sted hvor du skal høre drøye vitser, og så blir du krenka. Altså, da burde du ikke vært der i første omgang, tenker jeg da, når det gjelder de menneskene som blir krenka av for eksempel stand-up shows. Men der kan jeg også trekke en parallell til for eksempel mannegruppe 8, for folk søker seg inn i mannegruppe 8, som en lukka gruppe for menn, hvor det drøy humor. Og hvis du går inn dit da og blir krenka, det jo helt på trynet. Det blir som å snuble inn på en sexklubb og så bli krenka over å se nakenhet, liksom. Man må jo liksom noen ganger bare, man en lettkrenka vesen, og som du sa, ofte yngre mennesker kanskje litt mer lettkrenka enn det vi gutta så bør man jo holde seg unna, da, hvis du skjønner hva jeg mener. Hva tenker du om det? Altså, ja, nei, altså, det jo ingen tvil om at noen har, jeg mener, enkelte mennesker har en fetisj for å bli moralsk opprørt. Og i de fleste tilfeller så er det jo bare fordi de har mangel på andre interessante ting å foreta seg i livet. Så det er jo helt greit. Og jeg har veldig liten sympati for at folk går på en komikklubb. Jeg har ingen sympati for at folk går på en komikklubb og blir krenket. Forventer du å kun høre ting som allerede appellerer til deg? Jeg mener, hvis det finnes en arena for upopulære og ukonvensjonelle standpunkt, så må det være en jævla komikklubb. Fordi hele argumentet er jo at du trenger ikke være enig med det som blir sagt, men hvis komikken klarer å argumentere på en morsom måte for at det her er et legitimt standpunkt, så burde du bare holde kjeften og høre. Flir hvis du synes det er morsomt, hold kjeft hvis du ikke synes det er morsomt. Så det har jeg ingen jævla forståelse for. På den andre siden så er det jo ting jeg ser hele tiden som jeg ikke synes er morsomt, også på humorscene, også på James Clark. Men hva så? Hvis andre koser seg, hva faen er det å si? Ja. Ta deg en gin tonic og hold kjeften, så kommer det sikkert en annen komiker etterpå som du liker. Så, men det er jo det som gjør sånne klubber gøy også, at du får et publikum som blandet. Det er ingen som der. Alle er ikke der for å se en komiker, og da får du all slags mennesker. Så jeg elsker jo det at jeg er såpass heldig at jeg kan turnere et show hvor jeg kun har mitt publikum. Jeg mener, stort sett i hvert fall. Av og til så får du et par hvor den ene parten i et samme liv lurer den andre parten med for å se meg, like mye for å se reaksjonen deres, men i det store og det hele så er det jo folk som vet hva de kommer for å se. Det å kombinere det med på den andre siden, gjør klubber som James Clark, hvor det er masse forskjellig publikum, det er helt herlig. Da får du prøvd materialet ditt foran. Jeg kan huske når svigefar døde, så hadde jeg jo noe materiale for da måtte jeg måtte gjøre et eller annet, jeg måtte steppe inn for noen på en sånn gallashow hvor ingen var der for å se meg. Da gjorde jeg det samme materialet om min døde svigefar som jeg gjorde på turnéen foran mitt eget publikum. Og responsen var jo, der jeg fikk applaus hos mitt eget publikum, ble jeg møtt av total stillhet hos et publikum som ikke var der for å se meg. Men i mitt hode så tenker jeg, da gjør jeg jo noe riktig. Fordi de jeg bryr meg om, hva syns om materialet mitt, er jo de som kommer for å se meg på en soloturné, ikke sant? Så ja. Så ja. Men nei, men folk, og faktisk humor er selvfølgelig noe av det som finnes, så jeg kan bare ikke skjønne hvorfor noen er såpass arrogant at de innbiller seg at det er interessant at de ikke likte det som ble sagt. For det er jo ofte der argumentet starter og slutter. Jeg likte ikke den følelsen jeg fikk i kroppen min når jeg hørte det som ble sagt. Ok, det er ikke et argument. Nei, og det er jo egentlig bare sipping da, og det er der vi har blitt litt sånn, jeg vet ikke om det er på grunn av internett, at vi har fått en plattform å sippe på. Før så holdt man jo kjeft, og så, du vet, når du får en vond følelse i kroppen, sånn som du nevnte da, og vi alle kan jo få det av forskjellige ting. Hvis jeg ser noe på TV noen ganger, så kan jeg tenke, fy faen. Og det, jeg skal ikke lenger enn til nesten hver kveld når min samboer ser på sånn Paradise Hotel og X on the Beach og sånn, mange ganger da, så går jeg og legger meg, det er akkurat som en sær gammel gubbe, så tenker jeg, fy faen, det der gidder jeg ikke å se på, da går jeg heller på YouTube og ser på noe gammel gresk historie, eller jeg er blitt så sær innimellom.
Men i stedet da, for å gå på nett og sippe om det, så har det gått over innen en times tid. Når jeg går unna TV-en, så har det gått over da. Så tror du det kan ha noe med greia å gjøre, at det, før vi rekker av teller til 10, eller til 100, eller hva vi burde telle til, så går vi på nettet, og så ventilerer vi ut den følelsen som var negativ med en gang. Tror du det, altså, før så hadde vi jo ikke den muligheten. Du måtte jo skrive avisinnlegg. Det tok jo flere dager før du hadde fått, innen du hadde skrivet det innlegget, så hadde du noe annet du irriterte deg over, ikke sant? Tror du internett gjør det litt for lett for oss å klage? Ja, det er det jo ingen tvil om, men for det første, med negativ digital respons, det er bemerkelsesverdig lett å ikke forholde seg til. Jeg mener, når straks jeg innså at jeg ikke likte. Altså av og til, i visse situasjoner så kan det være gøy å oppildne folk, så du vet at du kommer til å få noen negative responser. Men i det store av det hele så søker ikke jeg ut lenger tilbakemeldinger om meg selv. Jeg mener, jeg går ikke aktivt inn for å finne ut hva folk syns om meg. Og stort sett, hvis jeg legger ut noe på Facebook, så legger jeg en gang bare han. I hvert fall ikke hvis jeg føler at det er noe som det kommer til å være to meninger om. Så det er veldig lett å bare unngå, og ikke forholde seg så jævla mye til det folk sier om det. Men akkurat det der med, la oss si, altså, igjen, jeg tror det er oppblåst, jeg tror det er på vei bort, men hele det der med å la seg, med å la seg krenke på andre sine vegne, det er jo det som hver gang det er sammen. Noen påstår at noen andre er moralsk forulempa, så jeg skal ta på meg min ridderuniform og berge dem, må legge ut et eller annet banalt følelsesstyrt svada, og så får du en masse likes på det, og så gjør det at du føler deg bedre. Det er jo dynamikken. Det handler jo ikke om å forbedre eller å rette opp i noe galt på noen måte. Men også er det jo også en del av dessverre at det er tydelig hvor noen klager noen form for argument utenom at de ikke likte det de så eller hørte. Det får klikk. Folk synes sånne ting er interessant. Om så bare fordi de vil flire av det. Så jeg vet ikke. Det går an, tro meg, å bare gjøre det man gjør og ikke søke ut så jævla mye egen informasjon. Det er så jævla mye synspunkt på det man holder på med. Fordi straks jeg innså at jeg var såpass tynnhuda at det påvirker meg. Jeg mener, det er en ting hvis folk bare skriver usaklig piss. Hvis folk sier, du er ikke morsom. Ok, det er greit, jeg er tidligvis enig med deg. Det er ikke noe stress. Men hvis folk begynner å ha litt for mye inngående synspunkt på det du holder på med, så kommer det til å være i bakhodet ditt neste gang du gjør det du skal gjøre, og så tar det bort energi og fokus, ikke minst, fra det du burde fokusere på, som er å skape mer av hva enn det er du skaper. Ja. Så bare drit i det. Jeg føler at det har mindre og mindre verdi, og digital, liksom det der trollmentalitet, alt det der, jeg tror det har mindre og mindre å si for folk. Folk som går aktivt inn for å bare såre andre, hvor det ikke har noe poeng utover at noen andre skal føle seg dårlig. Du prøver ikke å, som sagt, du prøver ikke å rette noe som er galt. Du bare prøver å få noen andre til å føle seg jævlig, fordi du ikke liker ræva deres, eller syns på, altså det har ingen. Det har ingen verdi. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa ræva. Jeg følger tydeligvis alt for mange av de rette folkene på Instagram. Men ja, bare drit i det. Hvor nøye er det? Vi dør på slutten, og da er hva enn noen skriver om deg på Twitter, det er ikke så jævla nøye. Nei, det er veldig lite nøye egentlig, og jeg er veldig enig med deg, for det er veldig fort gjort at man, hvis man begynner å lese sånne kommentarer om ting som man brenner for, og da leser man jo kommentarer om noen som ikke vet noen ting om egentlig, sånn som for eksempel stand-up da, det er jo et fag, ikke sant, da, og man kan jo nesten lære seg faget, altså enten så er du natural, eller så er du ikke, mange ganger så er det folk som ikke er morsomme. Men igjen så er det jo et fag, ikke sant? Og når noen kritiserer et fag som ikke kan noe om faget, så blir det akkurat som å gå og kritisere arbeidet til en snekker uten å kunne noen ting om hvordan bjelkelaget skal settes opp eller noe. Og da vil man jo heller ha kritikk fra for eksempel kanskje andre komikere og lufte vitser seg imellom og få ordentlig kritikk fra noen som vet hva de snakker om. Og det her gjelder vel egentlig alt, uansett hva kunsten din er, så vil du vel heller ha kritikk fra mennesker som er i posisjon til å gi kritikk. Når det er sagt, tester du noen gang materialet med andre komikere, og har dere noen sånne der get-togethers hvor dere tester ting på hverandre og lufter ideer og sånt, eller er miljøet i Norge veldig lukka?
Jeg har faktisk en vits om at det er det verste jeg vet i verden. Altså verre enn korona. Du tror korona er ille. Det er sikkert ille å ha korona og covid-19 og alt det fanskapet, men prøv å være backstage som en komiker som skal prøve materialet på deg. Det er noe av det verste som finnes. Fordi du blir satt i en så jævla awkward situasjon, fordi jeg er høflig, og jeg er dårlig å lyge, og det blir for mye i høyet mitt. Så med det sagt, altså, mellom, hvis jeg bare, men jeg vet at det er komikere som har skrivemøter og treffes, og de fleste, faktisk de fleste komikere i Norge som setter opp soloshow, har masse tekstforfattere. Jeg har bare aldri vært komfortabel med det. Nei, men jeg husker helt fra da jeg gjorde det der Showman for 10 år siden nå. Så etter første sesongen, fordi første sesongen så var det sånn at når jeg hadde en sånn monolog, så måtte jeg fremføre den foran redaksjon. Og når vi da skulle ha en sesong 2, så sa jeg krever ikke mer i lønn, men jeg krever å ikke måtte fremføre materialet mitt på forhånd. Det var den eneste forandringen jeg ville ha, ja. Fordi jeg synes det er helt jævla grusomt. Jeg er kun komfortabel med å gjøre ting foran et publikum, men folk er jævlig forskjellige der. Ja. Men stort sett, til og med liksom de nærmeste kompisene jeg har som er stand-up-komikere, så er det ytterst sjelden at jeg sier noe til dem på forhånd. Da gjør jeg det heller på scenen, og så kan de komme i tilbakemelding som jeg tar til meg. Ja. Men jeg kan huske når jeg begynte å få an... Nå er det ikke så mye... Jeg får i hvert fall veldig lite anmeldelser i aviser etter show. Og det gjør meg ingenting, men når du reiser rundt, særlig på mindre plasser, hvor de har en kulturjournalist som skal dekke den lokale barnebursdagen, og et teaterstykke, og en film, og en plate, og så plutselig stand-up, som om de har noen form for, ja, som du sier, ekspertise eller grunnlag for å mene noe. Da innser du at en anmeldelse i lokalavis i fuckings Mosjøen har ikke noe mer å si enn meninger til hvordan som helst person i publikum. Det var grunnen til at jeg sluttet å lese mine egne anmeldelser, fordi det irriterte meg, ikke at jeg fikk en dårlig anmeldelse, men at det de skrev bare var så jævla feil. Ikke sant? Da kan jeg huske, da jeg gjorde en Fringe-festivalen i Skottland, så får du anmeldelser hele tiden, men da får du det av folk som lever av å anmelde stand-up. Og det er noe helt annet. Jeg blir slaktet av en journalist i Skottland, men det han skrev var så jævla, det var så bra og velfundert. Altså han argumenterte godt for at jeg burde få 2 av 6 for det her showet. Faktisk så godt at jeg synes han var for snill med meg. Jeg ville gå ned til 1 av 6, jeg ville gi meg selv en ener. Men poenget er at du kan slaktes på en ordentlig måte, og da er det greit. For den dårlige følelsen du setter igjen med etter en saklig slakt, den burde du sette igjen med. Ja. Mens en eller annen fyr som bare sier noe som irriterer meg fordi det ikke engang stemmer, det irriterer meg, og det vil jeg ha i bakhodet når jeg da gjør materialet. Og derfor er det like bare finn ut om hvor grenser de går for at du selv skal klare å være mer eller mindre mentalt velfungerende. Og så finner du bare en terskel, og så tar man det derifra. Jeg skjønner jo at det er fort gjort å få skriveblokk og sånn, når man på en måte sitter og leser anmeldelsene om seg selv, og kanskje leser en bra anmeldelse, det vil si en som på en måte kritiserer arbeidet ditt, og du hører han ha innsikt. Da er det fort gjort at neste gang du tar opp skriveblokka og begynner med en vits, så bare, nei, jeg tror jeg dropper den vitsen der, den kommer ikke til å bli bra. Og så kan det være mange vitser som folk hadde deva på James Clark, men som du kanskje la være å skrive på grunn av at du tenker på han kritikeren i Dagblad eller et eller annet, da hender det at når du skriver en vits, så begynner du å sensurere deg selv på grunn av at du tenker på sånne ting hvis du har lest for mye anmeldelser og Twitter-kommentarer. Jeg vet du, det første showet jeg satt opp var i 2011 eller 2012, og da fikk jeg 2 anmeldelser, det her er helt fakta. Den ene anmeldelsen klaget på at det var for lite callbacks, jeg husker ikke hvordan de ola seg, og i VG stod det at det var ikke nok, jeg savner noen callbacks. Så da innser jeg, her er det 2 forskjellige folk som har dratt vidt forskjellige konklusjoner, og da er det ikke, jeg tenker aldri sånn. Jeg mener, jeg har gjort det såpass lenge at, og har helt fra starten av bare tenkt at jeg må gjøre de tingene jeg synes er morsomt. Og hvis jeg noen gang begynner å tenke, det her tror jeg ikke jeg kan si. Jeg har aldri hatt den tanken.
Og igjen, det er derfor du ikke vil ha andre sine jævla stemmer i høyet. Jeg må bare tenke, synes jeg det her er morsomt, så er det stor sjanse for at de som liker det jeg gjør, synes det er morsomt. Mm. Og det er det eneste utgangspunktet jeg har. Synes jeg det her er gøy, ville jeg likt å hørt noen andre si det her. Så ja. Men det er også derfor du vil ha, fordi problemet med det kritikergreien, la oss si da at de skriver et eller annet om en spesifikk del av showet ditt, da kommer det til å være i bakhøvet ditt når du fremfører det materialet. Og hvis det ikke var noe konstruktivt der som gjør at hvis du får kritikk for noe du ikke burde forandre, så kommer det allikevel til å være i bakhøvet ditt, og så kommer det til å påvirke måten du fremfører det materialet på. Det er rett og slett bare det jeg har lyst til å unngå. Ja. Så jeg vet hvem jeg skal ta både ris og ros ifra. Men når du skriver, altså, alle mennesker som har en art, da, enten om du er fotograf eller hva du er, så er det sånn at når en fotograf går på gata, da, når klokka blir sånn 5, 6, 7, og sola begynner å gå ned, så kommer den golden houren hvor lyset blir helt flott, og hvor man ser motiver overalt, selv om du ikke har med deg kamera. Er du som komiker som i alle mulige weirde situasjoner kommer på vitser på grunn av huet er i den kunstnermodusen hele tiden? Eller har du skrivetider hvor du på en måte setter deg ned og går inn for å være kreativ? Nei, altså det er begge deler. Jeg vil ikke kalle det kunstnerhode, men jeg har jo en teft for når en situasjon er enten morsom der og da, eller potensielt morsomt i ettertid. Så jeg skriver jo ned ting hele tiden, men så har jeg også spesifikke perioder hvor jeg, i Oslo så har vi jo Datteren til Hagen, et konsept hvor du prøver ut prøverøret på Datteren til Hagen, hvor hele greia er at du skal prøve nytt materiale. Da setter jeg meg ned på morgenen den dagen, og så går jeg gjennom det som har samlet seg opp av notater, og så prøver jeg å strukturere det. Jeg setter ikke å skrive ut ting, men jeg skriver stikkord, og jeg vet hvor jeg er på vei med ting, og så føler jeg at ok, nå har jeg, det her er sikkert et kvarter med nytt materiale. Jeg vet allerede der at maks 5 minutter dem er morsom, men da vet jeg i hvert fall hva jeg skal gjøre den kvelden. Og så forandrer du ting helt til du går på scenen, og så forandrer du ting underveis. Så tar jeg opp showet, jeg tar opp lyden på alt, og så hører jeg det på nytt igjen. Og så gjør jeg det kanskje på Josefine dagen etterpå, og så har jeg forandret det litt og forbedret det litt. Til det punktet hvor nå er det her en chunk materiale som jeg kan stå inne for og som funker. Da må du finne ut hvor passer den i showet, henger den sammen med noen andre vitser, og så blir det et puslespill, og til slutt har du nå et eller annet, og da er det på tide å gi deg en titel og dra ut på turné. Så det er en ganske, jeg mener, jeg elsker jo den fasen, men det blir jo en slags rutine nesten i det også. Men det er jo et krydder i livet i forstand av at uansett hvor jævlig eller morsom eller bare hyggelig en situasjon måtte være, så er det artig potensiale for at det kan bli noe, for at det kan bli noe på scenen av det. Mm. Fra det smålige til, ja, det større ting. Ja, det er jo, ja, så det er sånn at du, innimellom da, så er det situasjoner du synes er komiske i hverdagen din, hvor du skjønner at det her blir en vits, liksom. Ja, men som sagt, det kan være, jeg mener, da jeg måtte avlive den forrige bikkja mi, så var jo sønnen min med, og han sa noe som var jævlig morsomt der, og jeg skjønte jo med en gang, det her går inn i showet mitt, selv om det var en så jævla, for å være helt ærlig, kanskje jeg ikke skjønte det i det øyeblikket, men det gikk ikke mange timer etterpå før jeg skjønte, fuck, det der var morsomt, det der skal jeg ta med videre. Så det gjelder jo de kjipeste situasjoner også. Det er jo det som er fordelen med den type humor jeg har, det er bare, det er livet mitt, og det kan være ting jeg har lest og bryr meg om I samfunnet, men det kan også være de mest trivielle personlige ting. Så ja, alt kan bli humor, og det er jo derfor jeg kan forsvare med at når jeg føler meg på mitt lateste, så kan jeg tenke, jeg kan jo skrive en vits om å være en lat faen, og så har du vært på jobb plutselig. Så det er jo bare en forsvarsmekanisme hele dritten for å svindle seg gjennom livet. Det jeg føler er litt fett. Uten å jobbe ordentlig. Ja, det jeg føler er litt fett med ditt arbeid, da, det er det at du er så ærlig om hva du spøker om, og det er ofte liksom litt personlige ting som kanskje er litt tabubelagt, da. Og da snakker jeg om litt sånn som revblødninger og den der pustemaska di, og du har liksom en del personlige ting som du tør å dra inn, da.
Og da når det sitter folk og hører på, så om man nødvendigvis ikke har kanskje hatt samme diagnosen, så hører man at det er så ekte det temaet du er inne på. Det er så ekte, og da gjør det at det blir ekstra komisk, for at man spøker om noe som man ikke bør spøke om. Altså, jeg vet ikke om det er en kategori som heter «It's funny cause it's not», for eksempel. Det er sånn som rævblødninger, når de fleste mennesker da setter seg på dass, og du blør en halv liter, så får jo folk helt noia, ikke sant? Og bare, det er jo det verste som kunne skjedd den dagen. Det er nesten, altså, det er jo så ille det blir for en mann. Vi er jo pingler, og så kommer du og spøker om det. Men det føler jeg liksom er kanskje en ting du har en edge på framfor mange andre komikere, spesielt i Norge da, den at du er så ærlig om ting da. Er det noe du ikke kunne vært ærlig om? Jeg kan huske. Har du noen grenser liksom? Nei, men jeg husker en gang en gang så var jeg på og gjorde et show med en komiker som dreit seg ut på scenen. Altså han var veldig syk. Mm. Så han fortalte etterpå at han dreit seg ut på scenen. Nevnte det ikke. Snakket ikke om det. Jeg kan love deg at hvis jeg driter meg ut på scenen, så handler de neste 10-15 minutter om akkurat det faktumet. Men igjen, det er jo sånne ting som er gøy, det er klart. Jeg mener, hvis man nu skulle være pretensiøs, så er det ingen tvil om at for eksempel det å vitse om ulcerøs kolitt, eller angstanfall, eller hva enn det skulle fuck, en eller annen diagnose. Jeg ser at jeg fråser opp i mine... Men du hører meg greit. Ja, da, jeg hører deg greit. Det er litt ja, sånn... Det er, fortsett du. Ja, men uansett, bare dra meg feil. Altså, det å køde med en diagnose, da, det gjør jo selvfølgelig at andre folk som sliter med det samme, føler et samhold, og du kan få noen hyggelige meldinger om det. Men i det store og det hele, så er det jo bare en anerkjennelse av at livet er midlertidig, og vi gjør en kardinalfeil hvis vi tar det her for seriøst. Jeg mener, bare i går så tenkte jeg, jeg vet da faen hvordan jeg skal få tid til å gå, så ser jeg at Levi Jensen, jeg tror det er det han heter, Levi Jensen, han er, ja, la meg gi ut, altså alle må følge. Har du ikke pratet noe om han? Ja, vi har hatt Levi Jensen. Kristen fundamentalist. Vi har hatt Levi Jensen her i studio i Mannegruppa Ottar podcast, med kanskje den morsomste episoden. Du fucks kødde! Nei, Levi var hjemme hos meg til og med. Så det, vet du, skal jeg finne hvem episode det var. Skal vi se, det er episode 53 av Mannegruppa Ottar podcast. Og vet du hva, vi får den faktisk til å tale i tunger flere ganger. Jeg får lyst til å kutte det her med en gang for å høre denne episoden. Men her er det som skjedde. I går så legger Levi ut at han skal ha en livesending på YouTube. Mm-hmm. Og hvor han gir ut telefonnummeret sitt, så folk kan ringe inn hvis de har noen sykdommer. Og jeg er brisen og kjeder meg, så jeg ringer selvfølgelig opp Levi og sier til at jeg er gift, jeg har 7 barn, og jeg er en heterofil kristen mann. Men i går når jeg gikk kveldstur med bikkja, så jeg naboen min gjennom vinduet i bar overkropp. Og det var en veldig pen mann, og det her gjedde meg mørke tanker. Hvor jeg prøver at Levi da skal djevelutdrive latent homofili fra meg. Men han var ikke villig til å... Jeg vet ikke om han var han gikk seg for å anerkjenne homofili som en sykdom. Men det endte opp med at jeg skjønte at han var i ferd med å bryte samtalen, så jeg sa bare, Levi, burde jeg pule naboen min eller ikke? Og da la han på, selvfølgelig, og blokkerte meg. Men sønnen min han er 11, han blir 12 snart, han vet hvem Levi er. Ja. Så han kommer opp til meg, for han har hatt Levi livestreamen på rommet sitt, så han kommer opp til meg og sa, ringte du han virkelig? Jeg har lyst til å ringe han. Så sier jeg, du kan ikke begynne å ringe Levi, hva faen skal du si til han? Men så han bare, han tok bare med lappen som hadde liggende ved siden av meg med navnet til Levi. Plutselig så ringer sønnen min ringer inn til Levi og sier, hei, jeg er en gutt, jeg tror på Jesus, men pappa gjør ikke det, hvordan kan jeg overtale pappa til å tro på Jesus? Og han holder seg helt og er høflig og snill, og i det Levi skal legge på, så sier sønnen min, Jesus elsker deg. Og da sier Levi, ja takk, Jesus elsker deg også. Jeg har ikke vært så stolt. Jeg har ikke vært så stolt av sønnen min siden han tok sine første skritt. Og jeg føler at det er grunnen til at han gjør det, at han innser, faktisk livet er absurd, og hvis du kan få en morsom historie ut av noe, så gjør nå for faen det. Fordi det her kan ta slutt når som helst. Ja, og når vi blir stadig mer klar over. Ja, vi hadde jo Levi på podcasten, og så når du får en person hjem til deg, så må du på en måte vise en liten dose respekt, uansett om du kanskje ser på den som en litt raring egentlig.
Og da begynner vi egentlig først og fremst bare med å prate til han, akkurat som han skulle vært verdens mest seriøse kar, og da begynner jo han å bli ganske seriøs også, og så blir det en ganske seriøs prat. Men utover i den praten så blir stemningen bedre og bedre og bedre, og mer og mer og mer halleluja. Og det ender egentlig opp med at vi alle nesten taler i tunger innen episoden er over, og vi får jo, han er jo litt sånn halleluja, og skriker og koser seg, og vi blir jo påvirket. Ja, glory! Ja, glory, og til slutt denne episoden, den tar helt av. Jeg vil påstå at vår episode 53 med Levi er en av de beste, på grunn av det er så komisk at vi blir jo rivet med av han, han blir rivet med av oss. Til slutt så blir det sånn mannegruppa meets Levi-greie, som det er jo ikke bra. Så den må du sjekke ut. Men er han sånn på ordentlig? Er han sånn Alex Jones som bare spiller en kristen fundamentalist, eller er han det på ordentlig? Er han the real deal? Han er the real deal, altså. Han kødder ikke for fem øre, han, altså. Og han var jo, når vi tar han inn, så er han veldig usikker på hva han skal møte, da. For han tror, altså han er sikkert veldig vant til å bli mobba litt av eldre mennesker, da. For han har jo stort sett et yngre publikum som er followers. Og om dem kødde med en... Som er sarkastisk. Ja, og de er sarkastiske. Og da sarkastiske. Ja, og når du får 40 år gamle menn som på en måte er MMA-utøvere, og du kommer ned i kjelleren dem, så forventer du deg kanskje at du skal bli mobba, da. For du tenker liksom at de gutta her, det er meg fra mannegruppa, de er slemme fordi jeg har lest i avisen, de kommer til å prøve å mobbe meg, nå må jeg forsvare meg. Så han var liksom litt i forsvarsmodus når vi begynte med han, egentlig. Og så skjønner han at vi har ikke noe mot hans sine meninger og tanker. Jeg synes det bare er kult at en person tror så sterkt på noe, uansett hva det er, og er så entusiastisk. Det synes jeg bare er kult. Jeg gidder ikke å være hans hater, selv om jeg ikke er troende. Så vi melker han for historier, og får han til å tale i tungere par ganger, og det er egentlig helt magisk hele greia. Og så spør vi litt om sånn homofili og tanker rundt det, og analsex. Han er jo veldig mot det også, for det mener han er skikkelig homo. Egentlig alt som er litt gay, det synes han er helt ekstremt forferdelig og alt sammen, og det er veldig gammeldagse tankeganger, men... Jeg tipper han bare hadde noen negative erfaringer med analsex begge veier, men greia er jo at det her ble jeg imponert over sønnen min, fordi han hadde jo hatt på den her livestreamen videre, og da hadde Levi pratet om at han ble mobba som barn. Ja. Ja, og da var sønnen min opptatt av det, at han var så, liksom at det ikke var, så poenget mitt er bare, her fikk vi en fin, jeg og sønnen fikk en fin samtale om at det er greit å kødde. Det der var morsomt. Det var faktisk objektivt morsomt at du ringte inn helt seriøst og ba han huske på at Jesus elsker. Men det er en annen enn det der tingene som jeg har sett på YouTube, hvor folk prøver å ta ham på kuken, eller stekke av med kameraene. For det her er jo, jeg vil tro det her er en person som har opplevd ganske mye cheap oppførsel fra andre mennesker. Og det er uakseptabelt. Og det kan jeg lære til sønnen min, liksom. Det her er humor, det her var gøy. Ja. Men å mobbe han bare fordi han er rar, da er du en pikk. Ikke gjør det. Neida, og men jeg skal sjekke episoden. Ja, for han forventet at vi skulle mobbe han veldig, så jeg er jo, skjønner jo at han på en måte ikke har det lett med andre voksne, altså ingen tar han alvorlig. Og jeg tok han mer alvorlig kanskje enn hva de aller fleste gjør, og det ble en jævlig bra podcast på grunn av vi snakker alvorlig med en person som ingen snakker alvorlig med. Og da finner du plutselig ut at han er jo egentlig ikke så dum som man får inntrykk av at han er når han står og roper og skriker på Instagram med 12-åringer rundt seg. Det er liksom litt mer gjennomtenkt, men hvor meningene kommer fra, det, altså hvordan blir en person sånn, det vil jeg gjerne dykke mer inn i da. Så vi vil jo gjerne ha han tilbake, vi egentlig. Ja. Det er en person som gir veldig bra lyttertall også da, for folk liker å høre hva han har å si liksom. Du, jeg merker jo at jeg er nødt til å få leve på min podcast. Det tror jeg, det er en samtale som kunne blitt, i hvert fall potensielt interessant. Men ja, nei, du har helt rett. Altså, jeg vet ikke helt hvordan... Han blir liksom vanskelig å forholde seg til, for han er på to nivåer. Det er liksom det åpenbart latterlige, og så er det det at her ligger det jo et eller annet... Jeg tipper det er en mørk forhistorie med han, hvordan han ble sånn som han er. Men... Jeg har problemer når han begynner å spre falsk informasjon, og da går jeg bare ut ifra at noen tar han vel seriøst. Så når han begynner å si at han tror ikke på koronaviruset, og han skal ut i Bergens gate for å preke om Jesus nå, jeg tror han er ute nå, da begynner hans vrangforestillinger å få potensielle praktiske negative konsekvenser for andre mennesker, og da har jeg problemer med det. Ja. Hva han måtte mene om analsex er jo
i beste tilfelle gøy, og i verste tilfelle bare litt gøy. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg visste ikke at han var ute nå og preacha i disse koronatider, og det er jo absolutt ikke bra. Du ser jo at selv oss, vi begge driver jo med shows og podcaster og alt mulig, og vi sitter jo her nå ved hver vår internettlinje for å ta forhåndsregler. Vi kunne selvfølgelig vært i et studio, men igjen så tar vi dette her like alvorlig som resten av Norge gjør, og det bør jo alle gjøre. Og når en person da bryter det på grunn av han tror han er beskyttet av Gud og litt sånn, så det er jo ikke bra, uansett hvem man er på en måte. Så det gjelder alle der ute som bryter disse reglene som er satt. Det er en grunn til at vi følger dem. Det er for at våre 90 år gamle besteforeldre skal overleve denne våren her også. Ja, vi må alle gjøre våre for å sikre at Martin Skanke overlever. Han kan ikke få korona. Kan jeg bare si det som en anekdote her mot slutten, at jeg hadde mine forestillinger om Martin Skanke, og en kompis har flirt mye av Martin Skanke, men så hadde vi en lang kjøretur hvor vi hørte på den podcasten dere gjorde med han, og hørte med det intervjuet, hvor utgangspunktet vårt var at nå skal vi flire alle de latterlige tingene han sier, men jeg må si, jeg satt igjen og bare likte Martin Skanke nå inn i helvete. Det gjorde vi begge to. Ja, det var, jævlig bra. Jeg kan ikke bruke et ord som fin fyr, men faen for en karakter, altså. Jeg likte han. Han var veldig ålreit, egentlig. Vi var jo hjemme hos Martin Skanke, og jeg har jo sett han liksom slappe politikere, og han har jo fått et ganske negativt bilde i avisen de siste, kanskje, årene han har vært i media, i forhold til når jeg var barn, da var jo... Ja, han var jo helten til oss alle. Helt siden han slutta med rally. Ja. Og når vi kom hjem til nå, så var han en veldig, veldig varm person. Og han hater jo elbiler, for eksempel. Og jeg ruller jo opp med en elbil i hagen hans. Og bare der så er vi på feil side av... Men allikevel var han veldig rund og fin, og kommer med meningene sine. Og vi sitter i sofaen og klapper bikkja hans. Og det er veldig få som slipper oss inn i huset sitt, sånn som han gjorde det. Så det bildet media har tegnet han etter at han snappet han kidden i Drammen, det er ganske feil. Altså, han er sikkert en lett kar å få sinna, men han er også en veldig glad og god, holdt jeg på å si, gutt. Han begynner jo å bli godt voksen nå da. Ja da, han er godt voksen. Men han hadde livsgnist og litt sånn jefan-holdning som jeg bare sånn instinktivt appellerer til meg. Ja, jeg elsker han. Jeg håper han overlever denne koronatiden her, men sånn som han tar folk inn i huset sitt, så er det jo skummelt da. Vet du aldri. Ja, ja. Sikkert godt immunforsvar. Han har sikkert det, vet du. Han har godt forsvar mot det aller meste, tror jeg. Men da har vi kommet godt inn i podcasten, Dag. Da har vi holdt på i 1 time og 15 minutter, så da tror jeg vi skal runde av, rett og slett. Ja. Du får tusen takk for at du ble med enda en gang på podcasten vår. Og til dere som hører på nå, hvor er det vi kan følge deg på sosiale medier i dag? Du er vel på litt av hvert der også. Ja, Twitter, Instagram, jeg har en Facebook-fanside, og alt det er / Dag Soras. Nettsiden min er dagsoras.com, der finner man alt av info. Ja, så der går an for gutta å sjekke når du har shows, og om du skal til eller en eller annen by i nærheten. Vi regner jo med at alt er opp og går. Kommer til de aller fleste plasser. Ja, ikke sant? Kommer til de aller fleste plasser i løpet av høst og vinter. Ja, jeg vet du var i Sandefjord for ikke så lenge, sa, men der fikk jeg ikke dratt. Det skammer jeg meg litt over, egentlig. Det burde jeg vært. Du var vel der for noen måneder siden, var det ikke det? Ja, jeg var vel på James Clark, så vidt jeg husker. Ja. Det var liksom bedre. Når jeg ikke sette opp showet der, så gjorde jeg både noen sånn sommershow og jeg har vært der og testet ut en del. Men, ja. Det blir vel flere sjanser. Det blir det. Jeg skal komme og se deg neste gang. Men du får en fin søndag videre, og så stay safe, og så får vi håpe at dette her går over, sånn at du får jobba videre, og at resten av Norge får jobba videre. Så da sier jeg bare tusen takk for at du ble med, Dag, og så prates vi, vet du. Takk for praten, man. Takk for praten. Yes. Jeg skal høre på Levi nå. Ja, det må du gjøre. Episode 53. Yes, den er god. Vi prates. Ha det. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. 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 Thank you.